Ta på unger, smiler litt. Ta på et lite barn, helst en jente, 4-3 år, det gjør meg glad. Arkatron, han er pappaen min, han gjør som meg, og ta på barn, ja. Jeg går og tisser i mellomtiden mens dere hører på han her. Ta på barn og smiler litt. Noodle on the beat! What? Noodle on the beat! Nei, det er bare tulla. Jeg får ingen damer. Jeg er en fan av Lysu. Jeg har ingen venner. Ja. Får ingen venner. Jeg er en fan av taffer. Jeg har ingen venner. Send litt inn. Jeg er fri, men jeg vil skyte meg selv. Men jeg har en fyr som jeg kjenner, som er litt mer refleks enn meg. Det er bare sant, jeg snakker bare. Ja, barn er deilig, ja. Er det Analfinn som har laget den her? Ja, jeg gir moren din 3 skudd. Ja, bekvem, ja. Analfinn, my man, altså. Det der er noe av det beste musikken jeg noensinne har hørt, altså. Fy faen. Vurderer du kanskje å droppe ut av videregående for å redde det norske rap-gamet, eller? Fordi det der var helt sinnssykt, altså. Shit.